Tilling them. Du skulle beskytte båtene som var der nede. Du måtte jo gå efter tyskerne, men da hadde de med en gang et kobbel altså, på din egen hale. Og så ble det å vri og vrenge og slå i. Og det gjaldt bare å prøve å komme unna den der sporlysene. Da. Satt med en hjerte i halsen. Da. Efter hvert så ble det jo også nok så anstrengt. Da. Sentrifugalkraften var stor. Da. Surstoffmasken den ble nesten liksom suget fremover, og hodet ditt ble mange ganger tyngre, så det datt liksom ned på brøstet. Det var selvfølgelig spennende, men det var jo sånn at du følte at gruppevarmen bare ble over med dette her, så gir du blaffen igjen, enten det blir skuten eller ikke, bare blir ferdig. Otto P. Stamberger er sjef for en tysk jageravdeling i Jagdgeschwader 26. De er utstyrt med Focke Wulf 190. Und Masse der Flugzeuge war das ein Raum von etwa 1,5 bis 2 Kubikkilometer, in dem sich 18, 20, 25, 30 Maschinen gewirrt und umeinander gedreht haben. Begge Skadronen utførte 4 Takter den dagen, og det mye. Det dagslys og alt sånt som du har å gå på. Det setter også store krav til bakkemannskapene til enhver tid å ha 12 fly per skvadron klare til tokt. Så de var jo på oss som klegger da vi landet og fikk flyene klare igjen. Så da skjøt jeg, og da traff jeg en ganske solid inn i kroppen, og det kom et svære olje. Sølet og dittene, og jeg så den ikke akkurat gå i sjøen, men det er helt klart at den gikk, for jeg måtte bryte på grunn av at jeg ble angrepet selv. Og når jeg så tilbake, så var den borte. Braide er en katastrofe for de kanadiske og britiske styrkene. Cirka 1000 mann er drept, 1900 tatt til fange og 600 skadet. De norske skvadronene er imidlertid mer heldige. Minst 12 tyske fly er skutt ned, samt en rekke skadet. Jeg tror en ting man kan vel si, men det går jo også på tiden efterpå, at vi manifesterte oss jo veldig godt innen Royal Air Force. Ja, det var jo Royal Air Force vi følte oss knyttet til, for det var jo de som hadde den såkalt operative kommando. Det gode samarbeidet gjør at det sysles med tanker om en ny norsk skvadron. Kaptein Finn Lambrechts har lenge ønsket en skvadron med mer fokus på Norge. Han mener at ved å bruke flygernes lokalkjennskap kan man utrette stor skade for tyskerne langs norske kysten. I begynnelsen av 1942 blir 1477 N-Flight opprettet under 210-skvadronen ved Woodhaven i Skottland. Til å begynne med disponerer den kun en Catalina, Wing Thor, som i hovedsak blir brukt til å hente og til å ansette etterretningsagenter i Norge. Julen 1942 drar den også på julenissetur og slipper ned pakker over Norge. Ikke før i mai 1943 får Lambrechts oppfylt sin drøm om mer aktiv innsats på norske kysten. Da blir enheten en skvadron, 333-skvadronen, bestående av 2 deler. En Catalina-flight i Woodhaven og en Mosquito-flight på Lucas. Den oppgaven den nye avdelingen med Mosquito skulle få, det var å drive med rekognosering og aktive operasjoner på norskekysten. Utpå sensommeren så var vi klare til de første toktene. Og området vi dekket, det var fra Kristiansand til Kristiansund. Oppdragene starter vanligvis grytidlig om morgenen. Og så var det inn i oppsrommet, hvor vi ble fortalt hva målet var, hvor vi skulle fly for å komme dit.
Efter det så var det in till meteorologerna för att få vite om vädret. Så kom vi ner till skadronen och där var flyget klart. De första resultaten lade inte vänta på sig. Lite efter att vi hade satt kurs hem så fick vi öje på en Junker 880 som kryssat vår kurs. Då vi kom på skuddhåll så öppnade jag upp med det jag hade då, kanoner och maskingevär, och traff den. Med sitt eget bilde som bevis får de en bekräftet nedskytning. Egne tap är imidlertid svårt stora den första tiden. Ut på sensommaren och begynnelsen av hösten så var vi de enda av de upprinnelige 7 besättningarna som var igen. Det kom nya besättningar och vi fick ny uppträning och kom då igång igen i oktober-november. Jag hade naturligtvis nätter som jag inte sov så gott när jag visste jag skulle ut om morgonen. Men jag trodde aldrig att det skulle bli min tur. Det var den 18 december 1943. Då mötte vi ett tysk fly. Det tyska flyet hamnade i sjön och vi fick ödelagt vår motor. Och klarte då att landa i sjön. Kom upp i dingen vår. Och omedelbart efterpå så blev vi hämtat i land av någon norrmän som hade stått och sett på oss. Detta skedde ju lika upp under land. Men mens vi stod där så kom tyskarna och tog oss. Krigen är över för Finn Eriksfru och Erling Viktor Johansen. Men med nya manskap fortsätter Moskitoflightens operationer. Vi var förbausat, var navigatören och jag. Vi kom över mot norska kusten och fick se en undervattensbåt som gick högt i sjön. Och vi körde flyet ner och angrep en undervattensbåt. Så den stack sig ner då. Och det kom massvis av rök upp och stora flak med olja eller vad det nu var, svära flak. Och efter lite så kom undervattensbåten omtrent rätt upp och ner med den ena typen i vär. Och efter en tid så stack de hela båten ned och blev borta. En annan av skvadronens uppgifter är att rapportera om tyska skip längs kysten. Skipen blir så angrepet av brittiska skvadroner. Denna aktiviteten lammar stora delar av den tyska skeppstrafiken på norska kysten. Samtidigt är också 333s andra hand Catalina flighten i full aktivitet. Jakt på tyska ubåtar och konvojtjänst i Atlanterhavet är dens primära uppgifter. Det var höst och det var vinter och det var mörkt som en säck och natten kunde vara i 12-15 timmar då du sitter och flyr på instrumentet så det blir helt rar. De tyska ubåtar på detta stadie av krigen, de var slik konstruerat att de började absolut varje dag komma upp till överflaten och skaffa sig surstoff. Och vår uppgave var att vara i dessa farvatten med tanke på helst att träffa dem, men i vart fall skrämma dem. 16 maj 1944. Så sitter jag och ser ut och så ja, världen, den där beveger sig inte sånt som de andra. Det är en ubåt. Så plötsligt kommer det faren en massa lysstriper. Och vår bergskytter öppnar samtidigt eld. I det vi går över så syns jag hör en smäll.
så kommer det beskjed bakfra. Kyrberg, det var en av skytterne, falt sammen, han ligger ved sitt maskingevær. Akkurat i hjerteregionen så var det ganske små piplet ut blod da, som han var truffet omtrent i hjertet. Altså. Det var vondt. Og så gikk vi til vår daglige gjerning akkurat som før og tenkte ikke så veldig mye mer på det. Vi tenkte vi måtte få en ny mann. Catalina Flighten's virksomhet er nærmest identisk med 330-skvadronens oppgaver. I april 1943 blir 330 flyttet til Oban i Skottland og utstyrt med Sunderland. Det var som å komme fra en trådbil opp i en buss, vet du. Og så ble det en ny kurs da, og vi hadde treningstid, eller opplæringstid rettere sagt, i Oban en 3-4 måneder på den nye flytypen, før vi ble overført til Shetland, og der ble skvadronen liggende da. Det skjedde jo ikke mye da på disse vanlige konvoieskorteringene. Men de som følte seg best da, det var antagelig sjøfolka. Men heller ikke Sunderland er skånet for tyske jagere eller uhell. Men det var jo ille, vet du, spesielt når du mistet et fly og du ikke visste hva som hadde skjedd med dem. Ja, det var vanskelig. Det var veldig vanskelig. Og da ble det en dobbelt flygning på disse arenene. Men det er også andre ting som kan tynge en ungdom i krig. Jeg husker en gang, det var julaften, da alle samlet i en sånn kjempe nissenhytte. Og så var det all mulig slags høytidlighet. Men så hadde noen velferdsdamer i London, norske, sendt opp en film som de skulle vise. Det var en film om mor som bakte kaker hjemme. Det var helt bestille, helt bestille. Det var tøft. Krigen går sin gang på kontinentet. Royal Air Force trenger stadig flere fly produsert i USA og Kanada. Transport Command blir dannet for å ta seg av denne transporten. Mange nordmenn tjenestegjør i sin hvileperiode, det vil si hvile fra operativ tjeneste, med å transportere fly til Europa. Det ble jo en voldsom trafikk efter hvert over alt som ble produsert av fly ble fløyt over, bortsett fra enmotors jagerfly. Så vi i IAF hadde utgangspunkt i Montreal, og så var det enten på Newfoundland eller Labrador, Grønland, Island og til England. I England intensiveres luftkampene fra høsten 1942. De allierte må ha luftherredømme før de kan invadere kontinentet. Sentralt i dette er North Wheeled Wing med de norske skvadronene. Vi var jo da klar over at nå var vi med i gamet for alvor. Og det er jo det som det hele gjelder da, det er jo profesjonismen. Hvor høyt skal vi fly, hvor fort skal vi fly, hvilke formasjoner skal vi ha, altså hvordan skal vi angripe, hvordan skal vi komme ut av det. Det var jo dette som opptok oss fra vi stod opp på morgenen til vi la oss om kvelden. Så lærte du efter hvert at skulle du være sikker på at du traff, da satt du nesten på ryggen hans, altså det var å gå så nære som mulig. Ikke drive og kaste bort ammunisjonen på lange avstand. Hadde 80 turer før jeg hadde noen suksess. De turde over fintlige områder. Vi var rett og slett på rovjakt. Vi ville gjerne få skutt og brukt fly og kanoner så mye som mulig. Men det behøver ikke være en råtass. Forsøke å holde menneskeverdet er likevel i orden. Jeg kom til det at jeg skjøt på flyet. Jeg skjøt ikke på flyveren. En slags unnskyldning, kanskje. Der mann i der kabine, eller i firemotorischen bomber, der var überhaupt nicht existent for oss. Nur das Gerät, die Maschine, der Abschuss.
das wollten wir vernichten. Dass dabei auch Menschen mitgetroffen wurden und zum Teil auch tot gegangen sind in der Maschine, das war unvermeidlich. 7. September 1942. Fridtjof Kleve er ute med 331. De er blitt overrasket av Focke Wulf 190. Han ble som nummer to på meg, så han hang efter meg igjen. Jeg så jo til slutt at de kom for nærme, at noe måtte gjøres, så jeg varslet Kleve igjen, og så snudde jeg og gikk til angrep. De fleste av dem stupte ned, men det var en som fortsatte, og han klarte å lide da en salve før han også forsvant, og denne salven den var nok til å felle Kleve da. Du følte deg ikke så veldig høy i hatten da, at du kunne snudd kanskje litt tidligere. 1. november 1942. 332 skal eskortere amerikanske bombefly. Etter angrep på bakkeskytts i Frankrike får Thor Werner alvorlige skader på flyet. I det han stiger for å kunne hoppe, ser han en Focke Wulf 190 rett foran seg. Automatisk skjøt jeg, for alt var jo åpent. Jeg hadde jo skutt noen minutter i forveien, ikke sant? Og jeg mente at jeg traff ham, sånn. Men det var bare et øyeblikk, for det øyeblikk jeg fyrte av da. Tok han over og fyrte maskingeværet, så stålet det. Jeg hadde jo en liten fart. Fikk den akkurat ut og ned. Så måtte jeg sette den ned da, men det hadde alt for stor fart. Alt for stor fart. Så jeg hoppet et par ganger, og så salt mortale over på ryggen. Der lå jeg. Så hørte jeg noen franske stemmer. Ja, jeg skjønte ikke hva de sa. Så begynte de å grave og fikk møte av to mann. Og så sa de, hola, hola, hola. Jeg så ikke, visste ikke hvordan jeg så ut, men så jævlig ut. Hele ansiktet, blod. Lå på bondegården, som lå like nær. På neste gård får Werner kontakt med den franske motstandsbevegelsen. Han tilbringer så over to måneder på forskjellige dekningssteder i Frankrike før han kommer seg til fots over til Spania og derfra med båt tilbake til England. Det er imidlertid ikke problemfritt å komme i aktiv tjeneste igjen. Og da ble det meldt 50 eller 70 pluss tysker som kom mot oss. Da ble jeg livredd. Virkelig redd. Så gjorde jeg noe som jeg ikke skulle gjort, men jeg kalte opp og så hadde jeg fått motortrøbbel. Fusket. Etter ny tidlig retur på neste tokt bestemmer han seg for å betro seg til en flykamerat. Da var jeg jaget med hovedet. Den angsten jeg hadde. Ikke alle greier å komme over frykten. Hver skvadron hadde en lege som fulgte oss, var med oss på det psykiatriske, tenkte jeg. Så det var noen som ble da tatt av, hvis han, legen, merket at han begynte å få skjelven. Men å få de vekk da, det var jo et stort problem, og det skjedde aldri med brask og bram, men bare stille, stille ble de smøglet av gårde, ofte mot sin vilje, men til en litt mer roligere. 13. mai 1943. Gregers Gram fra 331 får øye på tyske Focke Wulf 190. Jeg hadde ungefär 20 Spitfire gesehen da oben. Und die haben gleich angefangen zu schießen, haben mich getroffen und da ist mir das Fahrgestell herausgefallen, genauso wie es der Gram in seinem Abschussbericht beschreibt. Dann habe ich erst mal geguckt, was ist los. Ich versuchte, das Fahrwerk wieder einzufahren. Und in der Sekunde oder in den Sekunden, wo ich probiert habe, das Fahrwerk wieder reinzubekommen, hat Krem seine zweite Salve abgegeben. Hat mich getroffen, meinen Tank getroffen. Und ich saß plötzlich im Feuer, habe Kabine abgeschmissen und
gutter gelöst, das waren alles nur Sekundenbruchteile, intuitiv, da denkt man gar nicht, das war ich schon in der Luft. Til tross for store skader og et lengre sykehusopphold kommer Stamberger tilbake i tjeneste. Det har etter hvert utviklet seg en viss konkurranse de norske jagerskvadronene imellom om å skyte ned flest tyske fly. Vi var stolte da vi lærte å gjøre det bedre enn dem, hvilket vi gjorde stort sett. Det må jeg ikke si til 32. I 1943 331 den beste jagerskvadronen i Royal Air Force regnet i antall nedskutte fly. 332 blir nummer 6 av de i alt 69 skvadronene. Dette et viktig bidrag i nedkjempelsen av Hitler-Tyskland, en kamp som trappes opp på flere fronter. I årene 1943 og 1944 øker den allierte bombingen av tysk område. Norge for lite til å opprette egne bombeskvadroner, men mange går inn i den britiske 76. skvadronen. Blant dem Per Våler og John Magne Stene. Og vi ble da først sendt på et par ukers conversion training course for å lære å fly firemotors Halifax-fly. Før man kan lede egen besetning på 6 mann, må man ha 2 turer som anfører hos en annen besetning. Per Våler skal på sin første tur mot Dortmund. Da vi nærmte oss Dortmund, så ble vi angrepet av en U-88 nattjager som skjøt i brand ytre høyre motor. Kapteinen beordret B-laget, han så hoppet ut. Men 4 ble drept, og 4 greide seg. Det var selvfølgelig en litt tafatt følelse å sitte på hallen midt i Tyskland. Jeg tok frem kart og kompass og satte retningen mot vestover. Det var ikke noe særlig sjank for å få noen hjelp i Tyskland. Så jeg lå da i dekning om dagen og gikk om natten. Men siste morgen var jeg nok blitt observert før jeg hadde greid å gå i dekning. For da plutselig hørte jeg bak meg Hendehok, og det var en grensepoliti da som trodde jeg var veldig farlig, så da Hendehok var dermed bare gått til en bondegård, hvor det satt og ble satt 3 sinte bønder med spent hagle rundt meg for å passe på at jeg ikke rømte. Per Våler blir etter hvert tatt hånd om av militære myndigheter og brakt til krigsfangeleiren Stamlager Luft 3 ved Sagan, hvor blant annet Jens Müller sitter. Allierte krigsfanger har plikt til å forsøke å rømme. De aller fleste flyktforsøk blir imidlertid oppdaget og stoppet av tyskerne. Til tross for dette startes det i 1943 med en ambisiøs plan. 3 tunneller blir påbegynt samtidig. De ble kalt Tom, Dick og Harry, disse tunnelene. Og Tom og Dick var tett ved hverandre, 2 naboblokker i grunn. Tom ble oppdaget av tyskerne, ødelagt. Dick ble stoppet og ble full fart satt på Harry, som da ble den som ble vellykket. Det var 9 meter rett ned i bakken, i en intrikat åpning opp på det lokket som stod under en komfyr i et hjørne, og så 108 meter vannrett, og så 9 meter opp igjen i den andre enden. Der arbeidet 600 mann i 1 år med alle forskjellige oppgaver, ikke bare det å grave, men også lage klær som så sivil ut, lage falske papirer. De ble så gode at de kunne forveksles med ekte. Natten mellom 24. og 25. mars 1944 settes flukten ut i livet. Per Bergsland og Jens Müller blant dem som valgt ut til å rømme. Vi kom oss ut fint. Det gikk. Men etterpå så var det jo ble det jo oppdaget, fordi det kom masse røyk opp av den, damp opp av tunnelen. Og så var det en tysker som skulle bort i nærheten og slå lens. Og han så denne røyken, og så var det gjort, altså. Av 76 rømlinger blir 73 fanget inn igjen. Men Bergsland og Müller kommer seg med tog til Kyrstin. Der må de vente på nytt tog til havnebyen Stettin. I det de setter seg inn på en kafé, kommer en politimann bort for å sjekke papirene. Han studerte de grunnig og så på oss og så på ansiktet vårt, for det var fotografi på det
papirene på. Og så sa han bare, ja, det var i orden. Så gjorde han honnør, og så gikk han. Uten videre komplikasjoner kommer de seg til Stettin, hvor de etter hvert får kontakt med svenske sjøfolk som tar dem ombord i båten sin. Før avgang til Sverige er det imidlertid inspeksjon, og de må gjemme seg under dekk. Og han gryntet og pratet med seg selv litt mens han holdt på å lette planker. Og han følte bortover, han følte på skulderen min som lå under presenningen. Ja, det var skjært med. Men han ga seg. Han syntes han hadde sett nok.